Yeah, hello, og det får vi da spille Jake, så jeg får lukke ut til bordet. Første tall 23, 23. Neste tall 8, 8. 52, 52. 23, 23. 43, 43. 2, 2. Seijan, Seijan. Bingo! Ok, vunnet! Hallo, det jeg som har vunnet! Ja, godt, godt, godt. Du trøster jo 1 for å begynne, og 2 for å stoppe. Jeg vil ha apelsinkål, og jeg begynner nå. Ok. Oh, Galentia, jeg så spent, jeg kom nå. Oi. Oh. Ja! Jeg vann! Jeg vann! To vunnet da ned. GT-bilen. Woo! Like og subscribe.